Velkommen til pressekonferanse om Nasjonalt beredskapssenter. Vi har tidligere varslet at den statlige reguleringsplanen ville bli fastsatt i midten av august. I dag har jeg fattet nødvendige beslutninger. Vi kjenner alle bakgrunnsteppet. Norge gjorde sine erfaringer 22. juli 2011. Vi har et internasjonalt trusselbilde som også understreker viktigheten av at politiet får et sted å øve, bygge kompetanse og et sted å reise ut når noe skjer. På denne pressekonferansen så vil først Hans Sverre Sjøvold, politimester Oslo politidistrikt, si noe om betydningen for politiet med et nasjonalt beredskapssenter. Deretter så vil Torgeir Solberg, fungerende leder i beredskapstroppen, si noe om hva dette spesielt betyr for beredskapstroppen. Så vil jeg gå grundig igjennom det planvedtaket som er gjort i dag, og så vil justisministeren si noe om veien videre. Da gir jeg ordet til politimester Hans Sverre Sjøvold. Vær så god. Ja, statsråd. Dette er en milepæl for den nasjonale beredskapen. Politiet fikk kritikk etter 22. juli for ressursene som ikke fant hverandre. Beredskapssenteret, når det er oppe og gå, vil gjøre noe med det. Vi fikk også kritikk fordi vi ikke var raske nok. Dette vil bli mye bedre når ressursene samles på et sted. Lokaliseringen av beredskapssenteret i nærheten av landets hovedstad er også helt avgjørende for at vi raskt skal kunne komme til unnsetning dersom det skulle være en kritisk situasjon. Tre nye helikoptre er også helt avgjørende for at dette skal fungere på en god måte. Et beredskapssenter har ingen egenverdi for politiet. Det er der for at de borgerne de skal beskytte skal få så raskt som mulig hjelp fra kompetente personer. I dag har vi første patrulje klar fra beredskapstroppen i Oslo på 5 minutter. Men vi må vente på et helikopter i over en time før transporten kommer ut med dagens løsning. Etter hvert så kan vi sende første innsatsstyrke ut på 15 minutter. Som statsråden var inne på, så er trusselsituasjonen krevende rundt omkring i Europa. Og dette som nå skjer på beredskapssenteret, det vil bedre vår evne til å komme raskt til stede, kompetent og med nødvendige ressurser. Det vi ser er at minutter er liv. Det ser vi i mange sammenhenger. Og jeg har lyst til å si noen erfaringer fra et distrikt som jeg har hatt gleden av å lede nå i noen år. Det er mange i Oslo som fremdeles er lei seg for de 15 minuttene det tok å komme seg fra fastlandet og ut til Utøya. Og vi vet hvor mye lidelse det har skapt for mange av våre gode medborgere. Så det er en fantastisk dag å kunne få dette beredskapssenteret. Jeg bruker mye tid på dette her, fordi mye av oppmerksomheten rundt dette har selvfølgelig gått på støy. Men jeg ser på meg her at det er gjort en avveining mellom bedre beredskap, bedre evne til å bistå publikum og hensynet til omgivelsene. Det vil alltid være avveininger i slike vanskelige saker. Jeg føler meg trygg på at her har kommunalministeren gjort en god jobb.
Det at beredskapsressursene på Taraldrud kan rykke raskt ut og bistå der det behov, uansett hvor det i landet, det en stor forbedring. Vi vil nå få helikopterkapasitet som kan ta mannskapene våre godt opp i Trøndelag på en tank. Dette skal være et sted hvor vi trener sammen med politifolk fra andre politidistrikter, slik at vi blir bedre på samarbeid. Men beredskap også noe mer. Det handler om at vi må ha et godt etterretningsapparat til enhver tid, slik at vi evner på forhånd å kunne dimensjonere, spotte de truslene som og hvordan vi skal kunne håndtere dem. Vi ser stadig vekk rundt oss at vi må være gode på etterretningskonseptene våre for å kunne være i forkant. Men statsråd, jeg synes dette en fantastisk dag. Jeg kan forsikre alle om at vi som har et ansvar i det daglige og topp trente, godt motiverte politifolk, vi skal levere slik at vi får et tryggere samfunn. Takk. Statsråd, beredskapstroppen politiets nasjonale innsatsstyrke mot terror og alvorlig kriminalitet. Vi en del av de nasjonale bistandsressursene og største bruker av et beredskapssenter. Vår visjon og vårt samfunnsoppdrag å tjene publikum i de situasjoner der det trengs som mest. Nasjonale beredskapsressurser bistår politidistriktene med politioperativ støtte. Det stiller store forventninger og krav til vår kompetanse og vår tilgjengelighet. I beredskapstroppen bruker vi mye av tiden vår på trening, øvelser, fag og metodeutvikling. Sammen med våre samarbeidspartnere bygger vi operative kapasiteter som vi mener trengs for å håndtere alvorlige, men forenglige situasjoner. Vi jobber for å redde liv. Sammen med våre kollegaer skal vi håndtere trusselbildet som ganske komplisert. Hendelser i Frankrike, Brussel, London, Stockholm og nå Spania viser at motstanderne bruker mange virkemidler for å utføre massedrap. For å møte slike angrep så må vi kunne respondere raskt med riktige metoder, mannskap og utstyr. Samtidig må vi inneha kapasiteter. Vi må være utholdende og robuste og klare å gjennomføre større, kompliserte og koordinerte aksjoner. Uten et beredskapssenter dette meget krevende. At reguleringsplan for beredskapssenteret nå vedtatt betyr mye for beredskapstroppen og de nasjonale bistandsressursene. Det betyr at vi et viktig skritt nærmere etableringen av et moderne kompetanse- og beredskapssenter. Et slik senter har vi jobbet for i mer enn 10 år. Senteret designet på en måte slik at våre behov dekkes veldig bra. Innendørs og utendørs treningsfasiliteter vil skape god realisme og reflektere de utfordringer vi har knyttet til årstider og omgivelser. De motstandere som vi skal bekjempe, de tar ikke hensyn til vær og vind. Vi må kunne operere under alle typer forhold, dag og natt, sommer og vinter, på luft på sjø og på land, skjult og åpent. Derfor må vi også kunne trene i slike forhold. På senteret vil vi kunne trene realistisk og samtidig ha lav responstid på et betydelig antall mannskaper. Større og flere politihelikoptere vil kunne sørge for rask forflytning over store avstander slik at vi kan bistå andre politidistrikt. Samlokaliseringen
vil gjøre dette til noe mer enn et treningssenter. Det vil bli et kompetanse- og beredskapssenter. Et senter der vi sammen med andre kan dele erfaringer i både norske og utenlandske fagmiljøer. I tillegg vil beredskapssenteret kunne øke effekten av beredskapstroppens utvidelse på de nye og større politihelikoptere. Det vil kunne sette de nasjonale bistandsressursene i stand til å respondere raskere og med bedre kvalitet, slik at vi kan tjene publikum når det trengs. Det er en viktig beslutning Kommunal- og moderniseringsdepartementet har tatt i dag. Saken er viktig for oss alle. Det handler om folks trygghet, hvordan vi kan sikre den gjennom bedre beredskap. Vi har hørt hvordan politiet og beredskapstroppen trenger et sted å øve, et sted å bygge kompetanse, og et sted å rykke ut fra på en effektiv måte. Samtidig er saken vanskelig, fordi et slikt beredskapssenter også vil medføre noen ulemper. Det vil gi inngrep i naturen, og det vil bety noe støy for omgivelsene. Det vi formelt har gjort i dag, er å fastsette den statlige reguleringsplanen for området. Den avklarer hva som kan bygges, og går igjennom hvilke tiltak som skal gjennomføres for å redusere belastningen for innbyggere som lever og bor i området. Vi har flere ganger vært ute og sett på området. Vi har hatt dialog med kommunen, og vi har hatt direkte kontakt med naboer. Reguleringsplanen, den er juridisk bindende, og vil derfor ligge til grunn for det videre arbeidet. Planvedtaket og dokumentene, de ligger på Kommunal- og moderniseringsdepartementets hjemmeside, og i planvedtaket så går man også igjennom hvordan andre forhold enn støy vil bli ivaretatt. 22. juli-kommisjonen hadde flere anbefalinger for bedre beredskap. Et av tiltakene er å få på plass et nasjonalt beredskapssenter for politiet. Etter en omfattende prosess med flere alternative tomter, besluttet regjeringen høsten 2016 at det nasjonale beredskapssenteret skal lokaliseres på Taraldrud i Ski kommune. Den viktigste årsaken til at Taraldrud ble valgt foran mange andre alternativer er plasseringen. Politiet er avhengig av å ha det nye beredskapssenteret nær Oslo. Samtidig krever senteret god plass og bør ha en viss avstand til naboer. Det har vært ulike hensyn å ta i denne saken. Det ville det også vært om det hadde vært plassert et annet sted. Et beredskapssenter for politiet må naturlig nok ha skytebaner og andre støyende aktiviteter. En snarlig realisering av et felles senter for politiets samlede beredskapsressurser, det er viktig for oss alle. Vi er avhengige av at politiet gir oss best mulig at politiet har best mulig treningsforhold, til å forberede oss for fremtidige trusler. Det er derfor tidligere besluttet at planarbeidet skulle gjennomføres som en statlig reguleringsplan. Det betyr at det er Kommunal- og moderniseringsdepartementet som tar avgjørelsen, og ikke Ski kommune. Det er bare 10 måneder siden at planarbeidet startet opp. Noen mener at det har gått fort. Det kan jeg ha en viss forståelse for. Samtidig har det vært viktig for oss å jobbe effektivt, og det har vært en omfattende og god og involverende prosess før vi har kunnet komme frem til den endelige beslutningen som er tatt i dag. Formålet med reguleringsplanarbeidet har vært å legge til rette for beredskapssenteret
og samtidig ivareta viktige natur- og friluftsverdier i området og begrense ulempene for naboene. Dette bildet som vi ser her illustrerer hvor senteret skal ligge og viser plasseringen i forhold til de nærmeste naboene. Planområdet ligger i marka med viktige friluftsområder på alle sider. E6 skjærer tvers igjennom. Sør i planområdet går en viktig adkomst for befolkningen i Oppgård til Sørmarka. Det er bare området vest for E6 som skal bebygges. Det er området som er innringet med rødt på bildet. Øst for E6 skal det ikke bygges noe, og området vil være åpent for friluftsliv slik det er nå. I vest og nord er det 600-800 meter i luftlinje til boligområder, skoler og barnehager på Sofiemyr og Tårnåsen i Oppegård og på Bjørndal i Oslo. Som dere ser så er det skog mellom beredskapssenteret og bebyggelsen. Regjeringens oppgave det har vært å balansere de ulike interessene. Forsøke å finne løsninger som flest mulig kan akseptere. Vi må både ha et funksjonelt beredskapssenter og selvsagt også ta hensyn til lokalmiljøet rundt. Som de fleste har fått med seg så har konflikten primært handlet om støy fra senteret. Da planforslaget ble sendt på høring var det allerede innarbeidet omfattende tiltak for å begrense støyen. Høringssvarene viste at dette ikke ble oppfattet som å være godt nok. En rekke høringsinstanser mente at det må stilles strengere støykrav enn de gjeldende nasjonale grenseverdiene. Flere har også tatt ordet for at helikoptertjenesten må flytte til Rygge, og at all annen støyende virksomhet må bygges inn. Hvis beredskapssenteret skal fungere etter hensikten, og det skal det, så må politiet både kunne trene på realistiske situasjoner som skjer ute. I en terrorsituasjon eller ved andre alvorlige hensyn, så teller hvert minutt. Da må helikopteret være tilgjengelig på beredskapssenteret. Det handler om at ressursene må treffe hverandre, slik at politiet kan rykke ut så raskt som overhodet mulig. Som følge av alle innspillene i høringsfasen har vi derfor jobbet iherdig for å finne frem til andre tiltak som kan bidra til å begrense støyen ytterligere. Og jeg vil si at vi har gjort alt vi kan for å dempe og redusere støyen uten at vi svekker den viktige funksjonen som et beredskapssenter skal være for å skape trygghet og sikre god beredskap. Jeg vil nå redegjøre for tiltakene ved de ulike aktivitetene ved senteret. Det skal bygges 2 utendørs skytebaner på senteret, en kombinert 200 og 100 meters bane og en 50 meters bane. Aktiviteten på skytebanene vil utgjøre den største delen av støy fra senteret. Vi har derfor innført flere tiltak for å redusere den samlede støyen fra skytebaner. Standplass på 200 og 100 meters banen for mer lyddempende overbygg med tak og innbygging på 3 sider. Det bygges 2 meter støyskjerm oppå deler av den allerede planlagte støyvollen, til sammen minimum 8 meter. Også 50-metersbanen får støyskjerm oppå deler av den allerede planlagte støyvollen, til sammen 12 meter. Det innføres begrensninger for hvordan det kan skytes på 50-metersbanen. Sammen med tiltakene som lå inne fra før, fører de nye tiltakene til at det oppnås støynivåer som ligger betydelig under de nasjonale grenseverdiene.
Det skal også bygges en såkalt SIBO-landsby, der politiet kan trene på strid i åpen bebyggelse. For SIBO og skytehus vil støynivået fra enkelthendelser være høyere enn fra skytebanen, men antall hendelser vil være lavt. Mange har derfor vært bekymret for at støyen fra nettopp disse aktivitetene, og spesielt at den vil kunne oppfattes som skremmende for barn og unge. La meg først si at de treningsgranatene og eksplosivene som nå skal benyttes på senteret, er langt mindre kraftige enn det politiet i utgangspunktet hadde ønsket seg. Etter at planforslaget var på høring, har vi også for SIBO og skytehus lagt inn flere støydempende tiltak i planen. Flere støyvoller som er opp til 12 meter høye. SIBO er flyttet nærmere støyvollen rundt skytebanene. Lengre støyskjerm langs skytehus og fasaden trekkes inn for å unngå spredning av støyen. Lyddempende materiale i bygninger i SIBO for å redusere støy fra treningsgranater som brukes inne, og lyddempende materiale på alle relevante bygg for å dempe refleksjonsstøy. I tillegg så har vi besluttet at det ikke er aktuelt å tillate unntak fra støygrensene, slik politiet hadde ønsket seg for å kunne trene med treningsgranater utendørs. Det betyr at med dagens treningsgranater kan denne aktiviteten bare foregå innendørs. Her har vi lagt avgjørende vekt på hensynet til omgivelsene. Etter høringen av planforslaget har vi hatt god dialog med Justisdepartementet for å få gjennomført enda flere støytiltak. Når Kommunal- og moderniseringsdepartementet nå vedtar reguleringsplanen, har vi derfor skjerpet støykravene ytterligere. Dermed kommer vi også kommunens ønsker i møte. De tiltakene jeg nå redegjør for, de har ikke vært kjent tidligere. Det viktigste for oss i denne siste runden, det har vært å skape sikkerhet for at den støyreduksjonen som vi nå har oppnådd blir varig, og at støyen ikke øker over tid. Dette er også viktig for at kommunen skal kunne forvalte planen. Det viktigste vi nå har gjort er å ta inn en ny bindende reguleringsbestemmelse om støy fra skytebanene. Denne sier at støyen ikke skal være høyere enn det som vises i de siste støyberegningene. Det innebærer at vi låser støygrensene til de nivåene vi nå har klart å oppnå. Som dere ser på dette kartet ligger grensen for gul støysone langt unna nærmeste bebyggelse. Det er denne grensen vi nå har vedtatt skal ligge fast. Det tillates ingen økninger i støynivået som medfører at denne grensen kommer nærmere bebyggelsen. Vi har med dette vedtatt støygrenser for skytebanene som er langt strengere enn de nasjonale retningslinjene slik mange har ønsket seg. I praksis innebærer dette også at støynivåene i Oppegård ikke vil overskride de nivåene som kommunene selv har i sin kommuneplan. Vi har dermed imøtekommet kommunen i deres krav når det gjelder støy fra skytebanen. Mange har vært bekymret for den spesielle støyen fra treningsgranater og eksplosiver. Vi har derfor besluttet å sette begrensninger for denne aktiviteten, og har bestemt at det ikke tillates mer enn 1250 hendelser per år. Dette er bare halvparten av det som i støyrapporten var angitt som høyt scenario. Vi har også stilt krav om at støy fra flashbangs og eksplosiver må følges opp særskilt når senteret kommer i drift. Det må lages gode rutiner for å varsle om støy, og det må være et særskilt opplegg for evaluering. Politiet må ha spesielt god dialog med skoler og barnehager når disse aktivitetene skal planlegges. Vi har også stilt krav om at det skal gjennomføres støymålinger for å kontrollere at støy fra flashbangs og eksplosiver ikke er høyere enn det som er beregnet.
Mange, spesielt på Bjørndal i Oslo, bekymret for at helikopterene skal føre til forstyrrelser nattestid. Vi har derfor tatt inn en ny reguleringsbestemmelse som sier at traséene skal brukes slik at det fører til minst mulig ulempe for omgivelsene. Utgangspunktet at traséen over Grønbyåsen skal benyttes minst mulig. Etter ønske fra Oppegård kommune har vi endret reguleringsbestemmelsene. Det gjøres tydelig at servicefunksjoner for helikoptere kun skal være for politihelikopterne som skal være fast stasjonert der. Vi har nå vedtatt en reguleringsplan som sikrer politiet et moderne beredskapssenter. Samtidig det innarbeidet svært omfattende tiltak for å redusere støybelastningen for naboer, skoler, barnehager og andre som bruker nærområdet rundt senteret. Jeg mener at dette gjør at vi får en plan som innebærer at vi får et godt og moderne beredskapssenter hvor politiet kan øve, bygge kompetanse, ha et effektivt sted å rykke ut fra, samtidig som vi demper støyen vesentlig. Helt til slutt så vil jeg også nevne at Justisdepartementet setter av 7-8 millioner kroner som knyttet til kompensasjonsmidler for barn og unges bruk av friluftsområdet. Midlene skal brukes til særskilte tiltak mot berørte skoler og barnehager og i nært samarbeid med skolene og barnehagene selv. Med dette så gir jeg ordet videre til justisministeren. Dagen i dag, det er en viktig merkedag for norsk beredskap. Det at vi får fastsatt plan for politiets nasjonale beredskapssenter er et viktig skritt videre i det som er en viktig oppgave for staten. Vi skal bygge et beredskapssenter som vil styrke det nasjonale beredskapet. I dag tar vi altså det skrittet nærmere, det som er det viktige målet. Og jeg føler meg trygg på at vi i denne planen legger til rette for et beredskapssenter som tar den nasjonale beredskapen til et nytt nivå. Og så vil jeg takke Kommunal- og moderniseringsdepartementet for rask og god behandling av denne svært viktige saken. Dere har gitt saken høy prioritet og bidratt med raske avklaringer. For dette så skal dere ha en stor takk. Så er det forståelig at naboer og andre føler usikkerhet rundt et så stort prosjekt som dette. Til dere så vil jeg si at vi har tatt dette på det største alvoret under hele prosessen. Og jeg mener vi har funnet svært gode løsninger som ivaretar både hensynet til støy og funksjonalitet. Vår viktigste oppgave er borgernes sikkerhet. Trygghet er statens jobb nummer én. Og vi erfarer i verden rundt oss en urolig tid. Hendelser som rykker nærmere Norge. Og vi må ha en god beredskap som både forebygger og som gjør oss i stand til å håndtere skarpe hendelser. Enten det er terrorhendelser eller annet. Og det vil politiets nasjonale beredskapssenter bidra til. Det vil være et løft for norsk beredskap. Senteret skal dekke behovet for gode treningsfasiliteter og nødvendige lokaler
både för beredskapstroppen, bombegruppa, krise- och gisselförhandlarna och inte minst politiets helikoptertjänst. Av hänsyn till att kunna respondera raskt och med riktig resursinsats på en extraordinär händelse så är det alltså viktigt att de nationella beredskapsresurserna är samlade. Ett flertal i justitiekommittén har faktiskt slutat sig till detta. Konceptet innebär att 90% av personell i tjänste är gripbar inför 15 minuter. Det innebär att man också är varje stand till att hantera samtidiga händelser. Anskaffelsen av tre nya politihelikoptrar som vi signerade kontrakt på bara för några dagar sedan. Det är också helikopter med transportkapacitet. Det vill alltså lyfta beredskapen, förbättra responstiden ytterligare. Målet för centret är att det ska effektivt lägga till rätta för att förebygga, för att avvärja, hantera och normalisera extraordinära händelser i kriser och skapa trygghet för befolkningen. Så jag vill nämna lite om projektet. Projektet har varit genomfört gott inför tidsrammen, inför budget. Detta är faktiskt ett projekt jag är stolt av. Vi har det projekterade anlägget uppfyller alla centrala förväntningar från departementet och från politiet. Stortinget har bett om fortgång i denna sak. Det är nu tillrättelagt för en rask genomföring av byggeprojektet med etablering raskare än det som tidigare har blivit vurderat som realistiskt. Detta projektet realiseras faktiskt väldigt så raskt som dersom man skulle ha fortsatt på det gamla projektet som på Alna som var i planläggning. Vi med den goda tidsbruken, med den goda projekteringen som blir gjort, så klarar vi att få detta till raskt. Estimerte kostnader, ja, det är också lavare än förväntat. Alla myndighetskrav är uppfyllt och de beräknade stödvärdena eller med svärt lav. Vi tar oss och sikte på att vi får ett vedtak i Stortinget och att vi kan ha beredskapscentret klar i löpet av 2020. Så vägen vidare, som jag säger, ja. Nu ska regeringen lägga fram sitt förslag till statsbudget i mitten av oktober. Stortinget ska behandla detta budgetet primo december. Och byggeprojektet startar om lag i mars 2018. Då förutsätter jag självklart Stortingets tillslutning. Men jag uppfattar att det är bred politisk enighet om projektet. Byggeprojektet slutföres sensommaren 2020. Och inflyttning i Nationalt beredskapscenter kan ske hösten 2020. Detta är ett gott projekt. Jag är stolt av projektet som är gjort ett gott och raskt arbete på. Tack för ett gott samarbete med kommunal- och moderniseringsdepartementet. Detta blir ett nationalt löft för beredskapen och vill betyda ett tryggare Norge som är bättre i stand till att hantera händelser på norsk jord. Tusen tack till er alla fyra för inledningen. Nu tänkte vi skulle öppna för några spørsmål i plenum. Fint om ni brukar mikrofon, för vi är många som följer oss på nett också. Ann-Kristin går ut på med mikrofon. Och varsågod. Kvalitetssikringsrapport KS2. Ja.
fint om du kan si hvem du Det Sven Lund fra Bjørnevatnet. Jeg lurer på når KS2 vil foreligge. Det vil foreligge I midten av september. Vi har flere som tilgjengelige etterpå. Tusen takk til dere som var her, og tusen takk til dere som fulgte oss på nett. Her skal man samle beredskapsressursene I landet, og dette et omstridt senter, blant annet på grunn av støy fra dette senteret. Vi skal stille spørsmål til fungerende leder for beredskapstroppen, Torgrim Solberg. Først, hvor viktig det at man nå får det? Det veldig viktig, og derfor det så bra å ha reguleringsplanen nå. Det et viktig skritt I retning av at vi kan ha et kompetanse- og beredskapssenter, der vi kan få muligheten til å levere den kompetanse og den tilgjengelighet som forventes av oss, og som trengs. Hva det praktisk å gjøre på dette? Det vil bestå I å være den daglige arbeidsplassen, der vil vi ha treningsmuligheter som dekker det aller største behovet som vi har. Og det vil også være et senter som vi vil ha for å ta imot samarbeidspartnere, dele erfaring med norske og utenlandske fagmiljøer. Det vil derfra vi rykker ut og kunne gi den bistand som vi skal sammen med de andre nasjonale bistandsressursene. Så etter 2020, når dette senteret er I plass og står ferdig, så vil beredskapet I Norge bli bedre? Vi vil kunne tilby vår støtte med lavere responstid og høyere kvalitet. Ja, vi så I går senest, det en ustabil situasjon I Europa. Man trenger god... Innvandringen som var I Norge I 2020. Ja, det tror vi alle enige. Har det økt? Men så medfører den aktiviteten dere skal holde på med en del støy. Hva vil dere gjøre for å redusere denne støyen? Vi synes at de begrensningene som ligger her akseptable, og vi synes det ser ut til å bli et veldig flott beredskapssenter som dekker våre behov. Vi nødt til å ha den treningsaktiviteten som lagt til grunn. Det kreves for at vi skal ha det nivået. Når vi skal løse våre oppdrag, så marginene små, og konsekvensene kan være fatale hvis vi gjør feil. Derfor så vil vi måtte trene sånn som ligger til grunn I planen. Vi vil gå senteret og det videre I møte med en ny åpenhet rundt hva det vil si. Vi ønsker dialog med de som måtte være berørt, slik at vi kan utvikle gode rutiner for å redusere det som eventuelt måtte være av ubehag. Det betyr blant annet at man må ha utendørs Ja, vi mener det en forutsetning for at senteret skal være det det trenger å være. Vi må kunne trene I alle typer omgivelser, slik at det blir realisme. Det en forutsetning. Den som har lagt frem denne statlige reguleringsplanen I dag, det kommunalminister Jan Tore Sanner. I siste fase her så har vi kommet inn med flere støydempende tiltak. Fortell hva dere har gjort. Vårt ansvar har vært å finne en god balanse. Vi skal ha et nasjonalt beredskapssenter som gir politiet et sted å øve og bygge kompetanse, et sted å reise ut fra når det må være nødvendig. Så skal vi også ta hensyn til de som bor I området, de som lever og bor I nærområdet. Og vi har nå satt strenge krav til støy, som langt lavere enn de nasjonale grensene. Det betyr at at skyten fra skytebanen går ikke nok til å være hørbart I skolebanen. Ja, du sier at det under de nasjonale grensene, men det under de kommunale grensene? For skytebanen det på nivå med det kommunen har stilt krav om. Det betyr at vi nå har iverksatt konkrete tiltak som delter støyen, og vi setter strengere krav som gjør det mulig også for kommunene og andre å følge opp etter hvert. Men det avgjørende her at vi nå får et nasjonalt beredskapssenter. Det viktig for vår alles trygghet at politiet har et sted å øve. Vi må ha et sted hvor ressursene kan møtes og iverksettes og settes inn der det nødvendig. Men så sier
sier da aktivistene i Stortstøyen at når man skal dele spillet inn der man skal skyte, så vil det bare være kuler som ute i og åpent blende. Hvorfor er det ikke? Hvis vi hadde bygget inn skytebanen, så måtte det etablere skytebanen et annet sted. Hele poenget med et nasjonalt beredskapssenter at ressursene kan samles på et sted. Og så har det vært mitt ansvar å sørge for at vi samtidig iverksetter tiltak og setter krav som gjør at vi møtekommer mange av de bekymringene som har vært. Og vi har nå funnet svært gode løsninger for nærmålet. Har du noe håp om at aktivistene deler den aktivismen du har? Jeg regner med at de som bor i nærområdet ser at vi har kommet frem i møte. Vi har brukt mye tid nå på å ha god dialog med kommunen, med naboene har vi lyttet til, og vi har nå både sagt skjerpede krav til støy, som gjør at vi nå ligger langt under de nasjonale grensene, iverksatt konkrete tiltak som viser at vi har kommet til noen møter, at vi lytter. Men det grunnleggende her at vi som innbyggere i Norge må ha bedre beredskap, og det får vi nå med det nasjonale beredskapssenteret. Det skal være godt å bo der du bor, uten skytestøy og eksplosjon.